Vi skal nå se hvordan du som student i norsk kan administrere norskmappa di. Det vi mener med norskmappa her er der du skal ha mappetekstene dine. Så jeg som student, eller jeg har logget på som en teststudent nå, og da skal jeg administrere mappa mi. Jeg går inn på pedagogikk norsk emne, inn på personer. Her kan jeg se alle studentene, men jeg ser også grupper. Så jeg klikker grupper. Og her vil du se at en gruppe, der vil det stå manage og besøk. Mens på alle de andre gruppene, så er det en henglås. Det øyeblikket du får bort den henglåsen, så betyr det at det er en mappe du kan gå inn i. Så som student så skal du da endre navn på gruppa di. Det gjør du på følgende måte. Jeg finner den mappa jeg skal være i. Trykker manage. Og så endrer jeg navn. Den skal hete norsk mappe, og så navnet ditt. Som for eksempel Ola Nordmann. Og så trykker jeg send. Og da er den gruppa oppdatert. Siden de er i alfabetisk rekkefølge, så kommer da denne foreløpig nederst. Men i stedet for å lete etter en gruppe, så kan man gå til venstremenyen, der det står grupper. Klikk på den. Da vil du få en oversikt over alle grupperne du har tilgang til. Så hvis jeg nå går inn på norsk mappe Ola Nordmann, så kommer jeg inn til det gruppeemne eller mappeemne. Her jeg skal ha mappetekstene mine. Her går jeg på filer. Og så velger jeg de filene jeg skal laste opp. Laste opp. Velg det dokumentet den filen jeg vil laste opp. Åpne. Og da blir den lastet opp. Her vil du etter hvert ha flere mappetekster. Og det vil være noen mappetekstoppgaver. Du skal også etter hvert dele tilgang til en medstudent. For å gi tilgang til en medstudent, så gjør du følgende. Du går tilbake til norsk PEL-emne, og det gjør du ved å klikke på overskriften på toppen her. Først norsk mappa, og så pedagogikk norsk. Så må jeg gå den veien som gikk til å begynne med. Personer. Grupper. Og så må jeg finne den gruppa jeg har. Og nå kan jeg søke etter gruppene i stedet for å scrolle. Og da kommer den opp. Og likevel som sist da, så kan jeg trykke manage. Men denne gangen så skal jeg ikke endre navn. Nå skal jeg bare legge til en person til. Og den personen som jeg skal legge til her, det er Nora. Så jeg trykker på Nora, og trykk send. Foreløpig så vil det se ut som det er bare en student her. Men Nora, når hun går på grupper hos seg, så vil Nora også få opp norsk mappe Ola Nordmann, så hun kan se den mappen. I tillegg så vil Nora også se norsk mappe Nora, som er hennes mappe. Nora må gjøre det samme. Hun må legge til Ola Nordmann, sånn at Ola Nordmann kan gå inn i hennes mappe. Når alt dette er gjort, så kan du da gå inn i mappa di, velge gruppe, velg den mappa du skal ha tekstene dine inn i. Her har du da tilgang til filene du har lastet opp. Her kan da Nora, når hun skal gi tilbakemelding, laste ned den teksten her ved å klikke på den. Unnskyld, ved å klikke i venstremenyen og velge last ned. Så kan hun kommentere teksten og laste opp den ferdig kommenterte teksten. Så det du må huske å gjøre, det er gå inn på gruppa di. Endre navn, sånn at det heter norsk mappe, også ditt navn. Gå inn og legg inn den som skal ha tilgang til mappa di. Her inne
laster du opp mappetekstene dine i norsk. Det var det.